Jeg heter Rolf Inge Godøy. Jeg professor her ved Institutt for musikkvitenskap. Jeg forsker på musikkopplevelsen, det vil si jeg forsker på hvordan vi opplever musikk. Og da både lyd og også med andre sanser, sånn som bevegelse og syn, og hvordan disse forskjellige sansene flyter sammen i musikkopplevelsen. Vet, lyd så veldig rik, og hvis man skal prøve å snakke om lyd, så kommer man med en gang til kort. Fordi at lyden har så uendelig mange nyanser i seg. Jeg jobbet som komponist, og jeg husker det var visse lyder jeg synes var vanvittig vakre og tiltrekkende, og andre lyder som jeg ikke interesserte meg for i det hele tatt. Og da ble spørsmålet hvorfor? Så det har jeg brukt det meste av mitt voksne liv på, og har da kunnet arbeide systematisk med å utforske lyder. Måten vi gjør det på er at vi lager mange forskjellige lyder, og så lytter vi til dem, og så tar vi og hører på hvordan folk reagerer på lydene, og vi ser på hvordan folk beveger seg til lydene. Takket være digital teknologi så står vi helt fritt. Vi har på en måte atomene, grunnstoffene i verden, og det er opp til oss å sette dem sammen og lage lyder som vi så kan utforske videre hvordan vi opplever det.